I denne videoen her så skal vi snakke om panelet, eller panels, som det heter på engelsk. De finner du helt til høyre i Photoshop, og de inneholder en rekke viktige verktøy du bruker når du arbeider med bilder. Her kommer du med andre ord til å tilbringe en ganske mye tid. Derfor er det viktig at du vet hvordan du tilpasser panelvinduene slik at du til enhver tid kun har fremme de panelvinduene du faktisk trenger. Det kan hjelpe deg å jobbe mer effektivt, som ja, alltid positivt. For å lukke et panelvindu, høyreklikker du på navnet, og velger deretter Close. Du kan også velge å trykke Close Tab Group. Da vil alle som er plassert bortover bli lukket. Sånn som det. Det er også mulig å gjøre panelet mindre eller større. Det gjør du ved å drage panelet utover eller innover her. I tillegg har du muligheten til å gjøre de enda mindre med å trykke på dette. Collapse to icons, da ser de sånn ut, så klikker du på de for å aktivere de, og da er det mulighet til å drage de hele veien inn, så de kun er bittesmå. Det kan være greit i noen tilfeller, men stort sett foretrekker jeg å jobbe sånn som dette. Hvis du har fjernet et panel du vil ha tilbake, går du til vindu, og deretter klikker du på det panelet du har lyst å åpne opp. I mitt tilfelle så har jeg lyst å åpne opp history. Jeg har lyst til å åpne opp histogrammet. Og disse her plasseres, som du ser, for siden av her. Og det kan være greit, men av og til så velger jeg faktisk å flytte de over her. Og for å flytte de over der, så drager du de bare bort sånn. Dette her kan du gjøre i uendelig mange forskjellige måter på. Du kan drage de ut, sånn som dette her. Så har du de løst. Du kan plassere de for eksempel borte her. Du kan plassere de egentlig stort sett overalt. Men som du ser, det er veldig lett å rote det til, sånn som jeg begynner å gjøre nå. Plutselig så vet du ikke hvor du har noe lenger. Og da kan det være greit å vite hvordan du tilbakestiller alt. Og for å tilbakestille alt, ja, så går du egentlig opp til disse her, og velger for eksempel å bare trykke på Essentials eller Basics. Sånn, da er alt plassert tilbake til standarden. Essentials er en veldig grei modus å arbeide i. Nå vil jeg rette oppmerksomheten din mot en viktig ting. Og det er oppe til høyre, der finner du Panel Presets, som jeg nettopp snakket om. Disse er veldig kjekke å bruke. Det er forhåndsinnstilte paneloppsett. Her kan du gå inn og lage din egen, for eksempel. La oss si at du kun vil ha histogrammet, adjustments og layers oppe. Da må jeg først lukke den. Deretter velger jeg histogram. Jeg drager kun histogrammet, ikke hele gruppen her, men kun histogrammet opp, sånn som det. Og disse her lukker jeg. Close og close. Sånn. Så for å lagre denne presetten går du på Save Workspace. Du trykker her oppe og velger Save Workspace, og du kaller den for et eller annet. Sånn som det. Og du velger Save. Da er denne lagret her. Da finner du her et eller annet, og her er en annen jeg har laget fra før av. Det var det jeg skulle fortelle deg angående bruk av paneler i denne omgangen. Vi kommer tilbake til panelvinduet i et eget kapittel, så fortvil egentlig ikke om du fortsatt har mange spørsmål. Alt til sin tid. Da fortsetter vi i neste video.